Du må reise langt inn i skogen hvis du skal til Husholt gård. Men tar du turen, møter du 85-åringen Tarald. Da blir det kaffe. Men han bor ikke her ute langt fra folk alene. Hils på Taralds tvillingbror, Tørris. Her har vi bodd hele livet. Til og med født her, vi. Rett borti skuesenga der. Først kom jeg, og et par minutter etterpå kom han fysaken der. Det er den eneste gangen han har slått meg noe som helst, det. Hør på han frekkassen der. Ja. Så er det på likt. Ja. Sånn blir det. Nei. Nå må du slutte. Skal vel ha litt melk i, du, Tørris? Ja, takk, du. Man skulle jo tro at det ble kjedelig for to brødre å bo så langt fra folk. Men den gang ei. Nei, du vet at livet blir jo ikke mer moro enn man lager etter selv, da. Så da finner vi på litt lurerier og moro med hverandre. Så, får du høre rundt din selv, da. Jo, takk. Den svei. Ja, det er ikke rart. Jeg varmer opp skjeia i lyset. Nei, gjorde det. For de to brødrene har rampestreker vært en vel så viktig del av hverdagen som selve gårdsdrifta. Så blåser ikke blekket bort, da, vet du. Og mens Tarald er ute på tunet og passer på at ingenting bles bort, gjør Tørris klar hevnen for den varme skjeia. Det var du som begynte. Jo. Jeg husker det godt. Lugga meg i barnevogna. Langsint type det. Elefanten glemmer aldri. Der kommer den. Asj, fort. Ble det fulltreffer? Ja, den satt midt i planeten. Blod og greier. Såpass, ja. Nei, pek og fatterier er ikke helt uten risiko. Og noen ganger går det vel litt hardt for seg. Da vi var i begynnelsen av 20 år, så ble han jo blind på venstre øyet sitt. Ja. Men det var ikke min skyld. Å, jo. Nei, jo. Han skjøt på meg med sprettert. Fikk en eikenøtt rett i øyet. Jo. Men jeg kunne jo ikke vite at ikke du tålte nøtter. Ingen tåler nøtter i øyet, du. Har dere sett det fine rommet vi har her, da? Se her, du. Her er det. Oi, her var det opptatt, ja. Ja, her er det opptatt. Lukk døra. Ja, jeg skal ikke forstyrre. Du får sitte i fred. Det aller farligste i vår alder, det er at vi plutselig ikke gidder å stå opp om morgenen lenger. Vi blir liggende i senga. Ja, det er det, vet du. Men så lenge jeg vet at jeg har en hevn jeg må ta på han der, så kommer jeg med i hvert fall opp om morgenen, sier. Dette skal ikke på fjernsynet. Nå kommer det morsomme. Åjo! Og det er da noe. Ja. Nei! Jeg kjenner igjen. Når vinteren kommer og kulda setter inn, er det ikke bare for 86 år gamle Tarald å holde gården i stand. Under her så er det rein holke. Men heldigvis er det ikke helt alene om jobben. Sammen med tvillingbroren Tørris har Tarald holdt stand her på Husholt gård hele livet. Og når vinteren kommer, så er det ikke været som bekymrer dem mest. Nei, vinteren, den er som den er, den. Det verste med vinteren, det er jo alle snøballene ifra han der. Snøballer? Ja, jeg har aldri kastet noen snøballer. Åh, hva var det jeg fikk i nakken i går, hadde du? I går? Ja. Åja, det var ikke noe snøballer. Det var isklump, det. Isklump, det er jo verre. Ja, det er noe annet. Smelta ned over ryggen min. Ja. Første gang jeg fikk vaska seg på flere år, vet du. Og snøballkrig er bare for bokstaven. Ja, nå er det strødd. Det er bra. Vil jo ikke brekke lårhalsen. For det som holder brødrene godt humør i vinteren igjennom, det er pek og fattestreka. Asj, svarte! Med rottefell i postkassa! Det er jeg som lander! Nei, var det noe trøkken? Det var det. Tror jeg knekt fingrene, jeg.
Ja, du kan ikke klage. Du brakk i hvert fall ikke lårhalsen. Ei rottefelle i postkassa kan være vondt nok. Og noen lureria kan fort bli mer alvorlig enn en smekk på labben. Han lurte meg jo ut på isen, han der, der. Da vi var guttunger. Skulle få en femøring han om jeg klarte å krysse elva i november. Og det klarte han ikke, nei. Gikk tvers igjennom. Midt ut på. Ja, nå er kaffen klar, du. Å ja, takk, du. Jeg må ikke le av det. Det kunne vært farlig, det. Å ja. Ja, visst kunne det det. Holdt på å tape fem øre. Iskald type, du. Vær så god her. Å ja. Akkurat, ja. Nei. Ja, slik går vinterdagen på Husholt. Og til kvelden, da er det tid for å kose seg inne i varmen. Har du begynt alt? Ja. Men akkurat i kveld blir det nok litt i varmeste laget for Tarald i godstolen. Det brenner! Ja, det ikke noe rart det. Jeg tok å la steikeflata i stolen. Svire! Ja, det er bare forbokstaven, du. Dette må jo minst ha blitt brannsår. Oi! Det er bra du er glad i stekt bacon. Ja, for å gjekke deg litt grann ned. Tenk vi dypper denne her oppi her, ja. Nei, det tror jeg er gæren. Det er jo livsfarlig. Ja, nei. Det er kolde, jeg skjedde igjen.